Ja. Vet du hvor mange år Halden blir? 350. Nå er vi nede på Brygga kultursal, og vi skal ta og intervjue noen folk om hva som skjer her, så vi får se hvordan det går. Har du vært på noen flere arrangementer i dag? Ja, jeg har vært på Marinemusikkens konsert oppe på festningen. Jeg har sett på toget, og det var kjempefint. Og de gikk så fint, og de sang så fint. Herlig. Fikk du sett noe til dronninga? Nei, jeg var ikke over broa. Nei. Jeg synes det har vært veldig stor fornøyelse. Vi blir jo stolt på Haldens vegne, og det er veldig gøy å være fra Østfold. Nå har dere sett en del av konserten, og hva synes dere har vært det beste i kveld? Åh, så vanskelig. Det var så utrolig masse flott å se på. Very, very nice. Flinke og morsomt med Harald og innslaget Anes. Ja, det er de også, at ordfører og de prominente kan være så løsluppende og så slappe å slå ut håret. Ja. Det har jeg gjort i kveld også. Hi, sorry, so we were late. Is this a culture song? Good, great. Du har også fått greie på en del om Haldens historie. Husker du noe om den, eller har du lært noe nytt? Ja, at det bodde folk her så tidlig, det var jeg ikke klar over. Jeg visste at det var bebyggelse på Id, da, men at det var i sentrum, og det visste jeg ikke. Men det med at vi fikk kongestatus og kjøpsnasjon med tillatelse fra kongen, eller hva det var for noe sånt, det visste jeg ikke noe om før. Da. Ja, en del. Men jeg er jo haldenser, så... Jeg har nå forstått de lange linjene og hvordan byhistorien startet for 350 år siden, så... Dette er spennende, så nå gleder jeg meg til fortsettelsen. Yes. Du får nesten komme deg inn før du starter. Yes.